Takker deg, Herre. Takker deg for at du her. Takker deg for at det det viktigste. Det at det du som her. Og jeg takker deg, Herre. Takk for hver eneste en som her, og de som sitter og ser på ulike skjermer, Herre. Takker deg for at du akkurat hos den enkelte av oss i kveld. Takk, Herre. Takk for at du har gode ting som du ønsker å møte oss med denne kvelden, Herre. Priser deg for det. Takk, Herre. Jesus, jeg bare hyller deg. Halleluja. Takk, Herre. Halleluja. Så herlig. Det folk overalt. Det flott. Jeg skjønner ikke det. Jeg har preka i mange år, men jeg like nervøs hver gang. Litt konkurranse, men dere hører meg. Veldig, veldig bra. Jeg har lyst til å snakke litt om i kveld, noe som egentlig ligger meg på hjertet hele tiden. Det jeg alltid er veldig opptatt av, er det at du og jeg, vi skal få lov til å være trygge kristne. Vi skal få lov til å kjenne at vi står støtt i det som vi er blitt. Det som vi har fått. Og hvilke muligheter vi har gjennom det som er gjort for oss. Og jeg tenker, egentlig så er det sånn at det hele er egentlig veldig enkelt. Det er egentlig enkelt. Det er bare vi som gjør det litt komplisert. For du skjønner at det lett å være kristen. Så møter vi omstendigheter som kanskje ikke er så lette. Det er så. Men det lett, egentlig lett å være kristen, for det en som har lagt det ferdig for oss. Det en som har gjort alt ferdig. Så for oss er det egentlig bare å ta imot. Tenk deg det. Du kan gå på butikken, og så kan du bare ta imot. Og så er det liksom ferdig betalt. Så egentlig så handler det om, og det det jeg har lyst til å se litt på sammen med oss i kveld, da. Det handler om er egentlig å la han få lov til å virke i ditt og mitt liv. For det det handler om. Det handler ikke først og fremst alt det du og jeg skal gjøre for han. Men det handler mest om det han har gjort for oss. Og det jeg synes det jeg har lært meg et nytt ord det siste, det nydelig. Jeg synes det så nydelig. Det fantastisk, tenk til det, at det der kan vi få lov til å stå i noe som egentlig ferdig. Og så har vi fått det gratis. Det jeg synes det nydelig. Ja. Det veldig nydelig. Ja. Men du skjønner at vi har jo noen ting som Bibelen snakker om, og det liksom bønn. Og det skal jeg si litt om i kveld. Bønn er enkelt. Det ikke noe komplisert. Det ikke liksom 7 steg, og så du inn i herligheten. Nei, bønn, det relasjon med Herren. Det fellesskap med han. Så det sånn at bønn, det gjør noe med meg. Det gjør noe med de rundt meg som jeg møter. Hvorfor det? Jo, for det gjør noe med meg. Og det det som fantastisk, vet du. For ikke si nydelig. Men det står i Lukas 3, så står det et vers. Lukas 3, 21. Da alt folket ble døpt, skjedde det at også Jesus ble døpt. Og hør nå. Og mens han ba, ble himmelen åpnet. Jeg synes det nydelig. Tenk på det. Det som skjer jo at alt ferdig. Men når du og jeg begynner å fokusere inn på han, så går det på en måte opp for oss. Det som egentlig allerede har skjedd. Det sånn at når du og jeg kommer fram for Herren, så på en måte åpner det. Det det Paulus ber om
i Efeserbrevet, så sier han at jeg ber om at deres hjertes øyne skal bli opplyst. Han ber om at vi skal få en åpenbaring om hva da, og egentlig å se om hva vi har fått. Og det er det det handler om. Du skjønner, bønn, det er egentlig enkelt. Det er ikke en stilart. Det handler ikke om du, vet du, det er noen som er, vi skal, han kommer i den stille susen. Nei, han kommer i lyn og torden. Han gjør begge deler. Men du skjønner at bønn, det er egentlig relasjon. Fellesskap med Gud. Og i det der sånn, så er det sånn at du og jeg, vi får våre øyne åpna. Sånn at vi ser. Og det er det som er fantastisk, at du og jeg begynner å se hvem vi er blitt. Du skjønner at det går an å se seg fri. Noen ganger så er det sånn at ja, vi ber for folk, og vi fryder oss over det. Men vet du, mange ganger så er det sånn at hvis det kommer en åpenbaring, hvor jeg ser hvem jeg er blitt, så hjelper det ikke hva andre prøver å fortelle meg. For jeg har sett det. Og du skjønner at det handler om en åpenbaring. Det handler om at du og jeg, vi får se. Ja, det er lov å fryde seg i det. I Lukas, der jeg har brillene her. Lukas 9, det er også om Jesus da. 29 så står det, mens han ba, fikk hans ansikt et annet utseende. Og kjortelen hans ble hvit og strålende. Vet du at når du og jeg bruker tid sammen med Herren, så blir vi forvandlet. Vet du, det var noen som sa, jeg har hørt en del vitnesbyrd opp igjennom åra. Jeg husker ikke om det var nå denne gangen, eller, men de var så sinte. Og så møter de Herren, og så blir de så glade. Noen er jo fortsatt... Neida. Jeg skal ikke henge ut noen der nå. Vi er under... Neida. Det var dårlig gjort. Neida. Nei, men du skjønner at det å være sammen med Herren, det gjør noe med deg og meg. Det er sånn at jeg begynner å se ting i et annet lys. Det er derfor vi kan si enda er det håp. Gud, han ser på deg og meg med andre øyne enn det kanskje mange andre rundt oss ser på oss. Jeg synes det er fantastisk med, jeg elsker skapelsesberetningen. Og det er veldig sjelden jeg ikke kommer innom den. Det står i 1. Mosebok 1 at det er Guds ånd svevde over vannet. Og det ordet svevde der, sånn, det er på en måte som en duemor som leiter etter et sted for å slå seg ned og bygge reir. Men han fant ikke noe, holdt det på å si. Men Guds ånd svevde over vannet. Så står det at jorden den var øde og tom, står det på norsk. Da. Norsk er fattig språk. Men egentlig så betyr det kaotisk. Så kan du tenke, vet du, i ditt og mitt liv så er det noen her som har opplevd kaos. Det er kanskje noen som sitter i kaos, jeg vet ikke. Men du skjønner at Guds ånd er der. Midt over ditt og mitt kaos. Det er ikke sånn at du og jeg må ut av kaoset for at den hellige ånd skal få komme til... Nei, han er der. Jeg nevnte det i går, at jeg fikk en sånn åpenbaring her for... Jeg vet ikke, et par måneder siden jeg har lest det mange ganger, og jeg vet det, og jeg har trodd det. Og... Men plutselig så liksom gikk det opp for meg at Gud, han er allesteds nærværende. Hele tiden. Det er liksom ikke... Ja, men jeg kjenner ikke, skjønner du. Nei, men Gud er her allikevel. Hvorfor det? Jo, for det står her at han er allesteds nærværende. Og sånn er det over ditt og mitt kaos. Når vi kjenner at vi står eller sitter eller løper eller ligger i kaos, så er Guds ånd der. Og han er en sånn en entreprenør som ser muligheter der ingen andre ser muligheter. Og vi har noen sånne entreprenører. Jeg kommer fra Hadeland, og det er jeg stolt av.
Det var en hadledning til her, ja. Nei, men vet du, jeg har mange ganger i barndommen gått forbi ulike steder, og det var liksom sånne havninger, og det var busk, altså, det var kjerre, og det var rot, og liksom, og det var det jeg så. Men så var det noen sånne entreprenører som så noen muligheter i de områdene, som tenkte at her sånn, her kan vi bygge boliger. Her kan vi liksom få gjort noe mulig. Liksom. Det eneste jeg sa var kjær, kaos. Og sånn kan det være for deg og meg, at mange ganger så kan vi bare se liksom, inn i våre egne liv, eller på livene til de rundt oss. Det er kjær, det er kaos, det er håpløst. Liksom. Men så er det en hellig ånd da, som er en entreprenør. Han ser, her finnes det et potensiale til å få gjort noe, sånn at noen kan bo. Og hvem er det som skal bo der? Det er den hellige ånd. Du og jeg, når vi tar imot Herren, så blir vi et tempel for den hellige ånd. Tenk på det. Og så er Thomas som bruker å si det, det er ingen noensinne trodde noen kunne bo eller noe sånt. Men tenk deg det. Tenk deg det. Midt i ditt og mitt kaos, kanskje du sitter her nå, eller ser på, eller så sitter du i kaoset ditt. Men så skjønner du at den hellige ånd svever over deg. Og bare venter på en mulighet til å få bygge seg et rede som en duemor, som bare ønsker å få landa inn og få lov til å slå seg ned og bygge bo. Jeg synes det er nydelig. Det er fantastisk. Tenk deg det. Tenk deg for et potensiale. Jeg vet ikke hvor mange vi er her nå, men det er flere enn 12. Det var 12 som gikk, holdt seg rundt Jesus i 3,5 år, og det var, ja, hvis du går i sømmene på de som var der, så var det, ja, de hadde noen omstendigheter i livet sitt, for å si det sånn. De gjorde mye rart. Men tenk deg liksom, når Gud fikk gjort det med de 11 som ble igjen, resultatet sitter her i dag, så tenker jeg liksom, for et potensiale som er her. Hæ? Det er jo fantastisk, synes jeg. Jeg blir i hvert fall begeistret over det. Ja. Bønn er fellesskap med Herren. Jeg elsker en historie som står i Apostlenes gjerninger 10. Det er om Peter. Han går opp på taket for å be. Han går opp på taket fordi at han har ikke noe agenda. Han går liksom ikke opp der for å be for Cornelius' hus. Men han går opp der for å være sammen med Herren. For han opplever at det er godt. Så han blir dratt opp for å være sammen med Herren. Og hva er det som skjer? Jo, i et syn, i en åpenbaring, så åpner himmelen seg. Og så senker det seg en duk med sånne ureine dyr. Og så taler Herren til Peter, han vet at det er Herren, som sier, ta og spis. Og så begynner Peter å diskutere. Vet du, hvis det her hadde skjedd meg, så hadde jeg liksom gått litt lenger inn i hjørnet, og så, ja, men stemma, den sa, ta og spis. Ta og spis. På ingen måte, Herre, sier Peter. Og så skjer det 3 ganger, da. 3 ganger skjer dette her. Til slutt så sier Herren til Peter at, vet du hva? Det som jeg har renset, det skal ikke du kalle urent. Det skal ikke du kalle urent. Hva er det som skjer når du og jeg tar imot Herren? Da blir vi renset. Vi blir rettferdiggjort i Kristus Jesus. Jeg bruker å si, noen av dere har hørt dette 100 ganger, men jeg bruker å si det sånn, jeg går på Kiwi, og så sier jeg til den som sitter i kassa at
Her ser du en som hellig. Her Guds rettferdighet manifestert. Vil du smake? Nei, jeg gjør ikke det. Jeg gjør ikke det. Men jeg kunne godt ha gjort det. For det sånn at det Gud har renset, det skal ingen kalle urent. Og så kan det være sånn at jeg gjør litt rare... Det sitter en der som kan vitne på det. At jeg gjør litt rare ting innimellom. Men vet du hva? Det Gud, det Jesus Kristus, som min rettferdighet. Og det gjennom hans blod som jeg renset. Det gjennom han som jeg gjort rettferdig. Så det handler ikke om hva jeg egentlig gjør for han. Men det handler om hva han har gjort for meg. Og det så fantastisk. Det det. Ja. Vet du, det gjør at til og med jeg, som egentlig rolig i utgangspunktet, i hvert fall utenpå, kan senke skuldrene og kjenne at det holder. For det handler om det han har gjort for meg. Og Peter da, han skjønte jo det at når Herren sa det at det som jeg har renset, det skal ikke du kalle urent. Og så på en annen side av kloden, holdt jeg på å se, så det en annen en som innenfor Gud i bønn, som han hadde som sedvane. Eller han gjorde det. Han var liksom ikke helt der som Peter var egentlig, men han brukte å komme fram for Gud. Og så sier Gud til han at nå skal du sende noen folk bort til huset, til Joppe, var det det? Sende noen folk bort dit. Apostlenes gjerninger 10 står i historien, så du kan sjekke, og det skal du gjøre. Når en predikant står og prater, så skal du sjekke om det sant det han sier. Så nå har du fått en lekse. Men da får han beskjed om å sende noen folk bort til det huset som Peter er. Og han gjør jo det. Og mens Peter da på vei ned fra taket, så sier Guds ånd til Peter at nå kommer det 3 menn for å hente deg, og du skal bli med dem. Så når de banker på, så sier Peter, her jeg. Han som dere skal hente. Jeg vet ikke om dere ser hva som skjer her, men det som egentlig skjer er det at her det 2 stykker som egentlig bare går inn for Gud, uten en agenda. Så snakker Gud til begge 2 om ting de ikke hadde forberedt seg på, ikke var klar over. Og så begynner Gud også å lede de personene sammen. Og så når Peter da, som jøde, møter disse 3 som hedninger, det var jo helt horribelt, egentlig. Og det var det synet betydde. Det som jeg har renset, skal ikke du kalle urent. Så da sier Peter at, ja, jeg blir med dere. Hedningene. Det var liksom mot kulturen. Det var helt, egentlig. Og så blir Peter med hjem til det huset der, og går inn i det huset der. Og så begynner han altså å forkynne evangeliet. Og så blir alle frelst. Og så blir alle, tenk det, hedningene i det huset der. Jeg lurer på hva som skjedde i Peter. De ble fylt med den hellige ånd. Guds ånd fylte disse hedningene. Jeg tenker det knaket godt opp i tradisjonene til Peter. For det jo ikke sånn det skal funke, liksom. Men her ser vi, vet du hva? Her var det 2 personer som uten agenda levde inn for Gud, kom sammen, og så faller Guds hånd, og så gjør Gud noe større enn det de hadde tenkt. Så jeg tenker at du og jeg,
Vi er kalt til å leve i relasjon, fellesskap med Herren. Vi trenger ikke alltid å ha en agenda for å be. Vi kan få lov til å bare være sammen med Herren. Og det er egentlig da ting skjer. Når du og jeg ikke er planlagt på forhånd, hva han skal gjøre for deg og meg, da kan det skje store ting. Du skjønner at Gud, han er så mektig, og så er han villig. Tenk på, han er så villig til å gjøre noe for deg og meg, at han ga livet sitt. Jeg mener, jeg vet ikke hvem du er villig til å gi livet ditt for, men hvis du først er villig til å gi livet ditt, liksom, han som ikke engang sparte sin egen sønn, står det. Hvordan skal han kunne annet enn å gi oss alle ting med ham? Jeg synes det er fint. En annen episode, vet du, er jo at i Apostlenes gjerninger 16, jeg husker aldri om det er Paulus og Silas eller Paulus og Apollos, men i hvert fall så er de på vei til bønnens time. Og så er det en kvinne som har en spådomshånd, som hele tiden flyr og roper etter Paulus. Og til slutt så er det noe som reiser seg i Paulus. Dette der hadde skjedd flere ganger. Så det var ikke noe som liksom, det var ikke første gangen hun ropte til Paulus. Nei, det var noe som reiste seg i Paulus. Og det var jo ikke usant det hun sa, egentlig. Men det var liksom en kilde der som Paulus ikke gjenkjente. Så reiser det seg noe i Paulus, og så kaster han dette her ut av denne kvinnen, som gjorde at de som eide, det var en slavekvinne da, så de som eide henne, de mistet inntekten sin. Og de gikk jo da framfor domstolen og sa at han har stjert levebrød vårt. Det er egentlig det de... Så de ble bura inne, de ble satt inn. Innerst i fangehølet. Det var liksom satt innerst. Og så gjør Paulus og Silas, de gjør det de er vant til å gjøre. Der sitter de med lenker, liksom innerst i fangehølet, med liksom, der sitter de. Så kunne man sagt det liksom, ja, ja, det var det. Hvorfor måtte du kaste denne der liksom, begynne å skylle på hverandre og liksom, måtte du, kunne du ikke liksom ha dempet deg litt, liksom. Men vet du, de gjorde ikke det. De gjorde det de brukte å gjøre. De begynte å be, og så begynte de å synge lovsanger, mens de andre fangene hørte på. Og jeg tenker liksom, hva er det som skjer da? Jo, det som skjer er at fengselets grunnvoller begynner å riste. Dørene ble åpnet. Jeg vet ikke. For å få åpnet dører, for å få opp de dørene som er stengt, vi får ikke alltid, liksom, det er ikke sånn at vi alltid får viljen vår, er det det? Jeg har planlagt at sånn skal det skje, og så skjer ikke det helt. Og da går vi til en advokat, eller da begynner vi liksom å krige, eller da begynner vi å liksom nå, bom. Det var ikke det de her gjorde. Vet du hva de gjorde? I en sånn situasjon skal vi bare fortsette å prise Herren. Vi skal bare fortsette å løfte røsten og be til han. Vet du hva som skjer? De dørene som skal åpne seg, de åpner seg. Det er liksom, vi trenger ikke å sparke opp noen dører, vi. Ikke behov for det i det hele tatt. De dørene som skal åpne seg, de åpner seg. Når vi, den hellige ånd, Guds ånd, svever over vannet. Han vet hva som er best. Men fengselets grunnvoll er rista, så står det at det lenkene, det som bandt Paulus og Silas, det falt av. Hvorfor det? Jo, det er fordi de priste Herren. Jeg tror ikke de hadde den agendaen at
Nå skal vi virkelig ta et skikkelig bønnemøte her. Og så skal lenkene falle av. Så kommer et jordskjelv. Og så detter alle lenkene av på de fangene rundt oss. Det var liksom ikke... Det var ikke agendaen. Men vet du hva? De kom. Vi priser Herren. Så det er en nøkkel. Bare det å være sammen med Herren. Vi så i Peters sitt liv, så ledet den. Han fikk, liksom, han ble ledet. Inn i ting han ikke hadde tenkt. Og her ser vi det at de lenkene som bandt, de ble borte. Det ble løst. Det var jo sånn at han, fangevokteren, han tenkte det. Han ble jo frelst. Han liksom med hele sitt hus. Du skjønner det at det, de som du da har imot, som på en måte du opplever at holder deg fanget, de som du liksom tenker at du, jeg får ikke vilja min, jeg får ikke sånn, ikke sant? Vet du hva? Det du kan gjøre er å prise Herren. Vi kan løfte vår røst, og så kan vi tilbe Herren. Så åpner han dørene. Så ser vi det som skjedde i fengselet her, at det til og med han som holdt dem fanget, han som liksom var liksom sjefen i fengselet der, han ble frelst med hele sitt hus. Hvorfor det? Jo, fordi at Paulus og Silas, de gjorde som de alltid gjorde. De brukte, dyrka fellesskapet med Herren. Uten at det liksom... Så det her er en sånn kjempenøkkel. Og så er det ikke komplisert. Det er bare å være sammen med Herren. Det er fellesskap med han. Og til og med jeg, vet du, kan synge litt lovsang i mitt lønnkammer. Jeg gjør ikke det herfra, for å si det på den måten. Men i... En historie som i mitt eget liv, da, bare, jeg er nesten litt sånn flaut på en måte, men litt sånn nyfrelst. Jeg jobbet som nattevakt i en stor by på Hadeland som heter Lunner. Det er visst noen som vet hva det er igjen. Ja. Nei, men liksom, jeg jobbet som nattevakt der, og så hadde jeg liksom studert litt sånn, og sett litt på det med åndelig krigføring, og hørt om fyrster og veldigheter i denne, dette ondskapens ånde her. Så tenkte jeg at det, i natt, for det var ganske stille, så jeg var, liksom, var veldig privilegiert, da, for det skjedde jo aldri noe på de nattevaktene, og så var det våken nattevakt. Så jeg måtte finne på noe å gjøre, så jeg tok bibelkurs og hørte, det var på den tiden vi hørte kassetter, da, for dere som vet hva det er. Men det var liksom undervisning. Og, så jeg, liksom, jeg ble betalt av Lunde kommune for å ha en privat undervisning. I Guds ord, det var veldig flott. Men i hvert fall så kjente jeg at i natt skal fyrsten over Hadeland falle. I natt. I denne natt. Og jeg... Bare fikk ikke vente, liksom bare, kan ikke dere reise hjem nå, vaktskiftet, reise hjem nå, så jeg får blitt alene her. Skal vi ta fyrsten? Og jeg binder og går imot, vet du, og så kjenner jeg plutselig at det kommer et mørke inn i det rommet. Og så trygg som jeg er, så ble jeg livredd. Og jeg bandt, og jeg gikk ut i fistel. Og jeg bandt, og det ble bare, jeg ble mer og mer redd. Og så var det ikke fordi at liksom, de som var der var jo avhengig av at jeg skulle være der. Og jeg kunne ikke stikke av heller. Hadde jeg støkket meg til Elise, og tenkte at her vil ikke jeg være her, liksom. Og så, Gud, hjelp meg, hva gjør jeg nå? Liksom drev lenge da, for å liksom få bort den der greia som jeg hadde. Og så kommer bare en sånn stille røst. Jon, begynn å pris meg. Begynn å pris meg. Så bare kjente jeg, vet du, ja, liksom, jeg takker deg. For jeg kjente jeg var litt grepet av angst da, for å si det sånn.
Jeg takker deg, Herre. Jeg takker deg, Jesus, for ditt blod. Vet du hva som skjedde? Pops, så var det borte. Så det lærte meg noe, vet du. At det handler om. Men de gangene det popper opp, så tar vi det. Men jeg søker ikke etter sånne ting. Men noen ganger så popper opp, og da må du bare ta det. For da er det de som prøver seg. Men du skjønner at det var så lett. Jeg som prøvde å ta det med min egen autoritet, liksom i Jesu navn. Jeg ble bare mer og mer livredd. Og så begynte jeg å prise Herren. Og så forsvant det. Det lærte meg noe da. Så mitt fokus er Jesus. For det er han som er Herre. Det er liksom ikke han og meg. Det er ikke liksom han er litt Herre, og så er jeg litt Herre. Så sammen skal vi gjøre det. Nei, det er han som gjør sitt verk gjennom meg. Det er liksom, og det positive som skjer gjennom mitt liv, det er det han som gjør. Hvorfor det? Jo, på grunn av det fullbrakte verket. Og så vet jeg det at jeg er så avhengig av Guds ånd. Det står det i 1. Samuel 10:6, tror jeg. Der står det at Guds ånd skal komme mektig over deg. Og du skal bli som et annet menneske. Og du skal profetere sammen med dem, står det. Du vet at det å profetere er ikke bare å stå her og si så, sier Herren. Det er å tale som Gud. Tale ut de tankene som Gud har. Det er også å profetere. Du skjønner at når Guds ånd kommer over deg og meg, så skjer det noe med oss, og vi begynner å tale som Gud. Vi begynner å tenke som Gud. Og da begynner det å skje noe, vet du. Da begynner det å skje noe. Holdt på å si, til og med i den store byen Lunner, så får Gud lov til å virke. Så når du og jeg tilbake til fengselet, da, så er det sånn at når de priser Herren, så skjer det noe med de rundt om. Fordi de hadde fokus, så ble de rundt om satt fri. Hvis du og jeg har liksom vårt huet festet inn i liksom det mørke, men hvis vi priser Herren, så vil det påvirke de rundt oss. Hvis jeg... Ja, men det vil det. Det er enig i det. Det er i hvert fall bibelsk. Får du den ut av det her? Forbønn er også en type bønn. Det var ikke min telefon. Peter, Apostlenes gjerninger 12. Jeg skjønner ikke hva det sa. Det er nesten som å være på evangeliesenteret. De var i fengsel hele tiden. Neida. Peter sitter fengslet. Og menigheten går i forbønn for Peter. Jeg synes denne historien er veldig... festlig. Menighetene ba vedvarende for ham, står det. Vedvarende betyr at de ba liksom flere ganger og lenge. Og så ba de for Peter. Og så skjer det noe, vet du. At det kommer liksom en engel som støtter Peter bort til siden, og så tar han meg ut av fengselet. Og Peter, han er jo der at han tror han er i henrykkelse. Så når engelen forsvinner, og han står utenfor fengselet, så skjønner han, oi, det var vist virkelig, ja. Jeg er visst fri. Hvorfor? Jo, menigheten ba for den. Og så går den jo til det stedet da, hvor dette bønnemøtet pågår, og banker på døra. Jeg er så glad for at Bibelen er ærlig. Og så er det en liten jente, eller hvor stor og liten, jeg vet ikke, men Rode, en ung jente, som åpner døra liksom, og det er Peter. Så glemmer å åpne døra.
løper han inn i bønnemøtet og sier, Peter står her. Og så sier han, nei, du fra sans og samling. Og hør nå, det er hans engel. Og jeg tenkte, hvis du hadde sagt at Lise står utenfor døra og banker, så hadde ikke jeg, det hadde ikke slått meg at det skulle være engelen hennes, liksom. Men liksom tenkte jeg for et nivå de levde på, da. Og hva slags forventning, liksom den åndelige verden og syner og åpenbaringer, og det var ganske naturlig for dem. Men se her, jeg ba menigheten, og de hadde egentlig ikke noen forventning om at det skulle skje. Og så skjer det. Og når bønnesvaret står der, så tenker de at nei, det er ikke sant. Ja. Så det handler jo om han, da. Nei, de hadde så stor tro. Men det han som troens opphavsmann og fullender. Ikke sant? Og han bor i deg og meg. Og noen ganger så klikker det inn. Så kjenner du at du liksom... Guds ånd svever over vannet. Og det var kaotisk. Da sa Gud... Bli lys. Og så ble det lys. Da sa Gud, bli orden. Vi rydder rødemarken. Vi får bort kjærre. Vi løser ut. Vi gir liv. Vi føder på ny. Vi fyller med den hellige ånd. Skjønner at Gud, han er mektig til å gjøre langt utover det du og jeg klarer å få til på egen hånd. Ikke sant? Så la Herren få lov til å være den som rydder veien. La han være den som er veirydderen. Det er ikke sånn, vet du, vi kan, når noen vanskelige ting oppstår, så kan vi gå til han med det. Han er trofast og rettferdig, så er det ikke alltid sånn at ja, men du skjønner at sånn har jeg planlagt at det skal skje. Liksom. Nei, du skjønner, Gud, han noen ganger så gir han noen ganger, alltid, så gir han oss noe som er bedre planlagt enn det du og jeg klarer å planlegge. Du skjønner, hans hode, selv om du er veldig smart, så er hans hode et hakk bedre enn deg. Så vi kan få lov til å bare åpne våre hjerter. Vi kan få lov til å bare åpne våre sinn. Og så kan vi få lov til å bare kjenne at, vet du hva? Jeg skjønner ikke hvordan dette her skal gå til. Jeg ser ikke hvordan dette her kommer til å skje, eller hva som kan bli løsningen på det her. Men jeg vet det, Herre, at du er mektig. Og du er villig. Og det verket som du har gjort, det er det jeg står på. Så jeg kommer til deg, og så ber jeg om en himmelsk løsning på det som jeg står midt oppi. Det er det Jesus lærte egentlig disiplene å be. Kom med ditt rike. Skje din vilje, som i himmelen, så og på jorden. Så kan vi legge ned, holdt på å si, litt den der kampøksa, vet du. Så kan vi få lov til å la Herren gjøre verket. Det er best sånn, altså. Det er best sånn. Det blir så mye bedre, skjønner du, enn at du og jeg skal liksom tvinge gjennom det vi har planlagt. Det er så mye bedre å la Herren få sin vei. Du skjønner at da blir det bra. Det er da det blir bra, egentlig. Så det, vet du hva? Gud, han har noe fantastisk på gang. Noe nydelig på gang for deg og meg. Se, gjør noe nytt, står det i Jesaja. Nå skal det spire fram. Skal dere ikke se det? Ja, vi skal se det. Vi skal se det. Og så skal vi slippe å gjøre det. Men vi skal få lov til å se det. Fordi han har gjort det. Og så skal vi få lov til å være sammen med han. Og så skal vi se han gjør det.
det han allerede har gjort. Og jeg vet ikke, det kan være, det er det jo helt sikkert, men det kan være ulike type omstendigheter eller ting i ditt og mitt liv som vi føler på en måte sånne lenker, sånne type fangenskap. Det kan være vaner, uvaner, ting vi liksom kjenner at vi får liksom ikke til. Dyrk fellesskap med Herren. Pris han. Så faller lenkene. Det er ikke sånn at du og jeg holdt på å si slutte med ting. Nei, det faller av. Vi faller ikke fra, men det faller av. Ja. Det er liksom... Så de tingene som vi har slitt med da, i hans nærvær, så må det... Jeg som skulle ta fyrsten over Hadeland, skjønte veldig fort at det var ikke mitt kall. I hvert fall ikke ennå. Neida. Jeg har ikke gitt meg helt. Neida. Ja da, sånn er det. Ned skaren. Neida. Jesu blod setter oss fri. Jesu navn setter oss fri. Uansett om det er sykdom, uansett om det er sjelisk, eller det er åndelig, Jesu navn setter oss fri. Det Jesus gjorde, det er mer enn bra nok. Tenk på det. Det er mer enn bra nok. El Shaddai. Mer enn nok. Jeg er vokst opp med en mor som jeg kaller El Shaddai. Det betyr mer enn nok. Da. Hun er ikke mer enn nok sånn sett. Hun er veldig fin. Veldig ordentlig. Liksom er ikke sånn at jeg får mer enn nok av hun. Det er ikke sånn. Men du skjønner at det er liksom når hun dekker på bordet og sånn. Så er det, vi skulle ha 60-årslag for henner. Vi skulle liksom gjøre det i smug, men det er helt umulig, vet du. Så det hun gjorde da, hun trodde jo liksom ikke at vi kommer ikke til å klare å skaffe nok mat. Så hun hadde laget masse mat. Og hadde på varastyret, som vi sier. Vi hadde det liksom... men liksom hun tenkte, vi skal ha mer enn nok. Det liksom ligger i alle skal få alt de trenger. Og det var sånn, vet du, når det var kaldt på vinteren, så hadde jeg underbukse. Hæ? Når jeg var liten, ja. Jeg har en liten suflør. Som ga meg et poeng her. Det er kanskje hvis ikke det gikk frem, så har jeg sluttet meg det nå. Men når jeg var liten, alle skjønner det, når jeg var liten, en gang for mange, mange år siden, så var det sånn at når jeg skulle ut da, på vinteren, og det var litt kaldt, så var det sånn at jeg hadde jo først underbukset, og så hadde jeg lang underbukset, og så hadde jeg stilongs. Og så hadde jeg korfleisbukse. Og så hadde jeg boblebukse. Og så hadde jeg like mye ovantell da. Og så var det sånn at når denne lille guttungen da, for mange år siden, når jeg var liten, var ute og lekte, og skulle... på do, som man av og til. Så var det jo sånn at du måtte jo ut av en hel garderobe. Og det var jo ikke like lett. Men du skjønner at El Shaddai, mer enn nok. Så, ja.
Min mor er fantastisk, bare for å si det. Ja. Hun er fortsatt sånn at vi skal ha mer enn nok, men tenk. Bare overhør den. Men det er, tenk til Herren. Han er El Shaddai. Mer enn nok. Så han vil ikle deg og meg. Mer enn nok. Ja, men vet du, sånn at når du kommer ut i kulda, når du kommer ut i tøffe omstendigheter, så er det sånn at El Shaddai har kledd deg opp. Du er oppkledd av El Shaddai. Sånn at du skjønner at du kommer ikke til å fryse da. Det vet jeg. Men ja, jeg håper dere ser poenget mitt her. Selv om det er kanskje en fornøyelig historie, så er det et poeng her. Du skjønner at Gud, han har kledd deg og meg opp til å møte enhver omstendighet. Mer enn nok klær. Du skjønner at du har styrke i deg til å takle alle omstendigheter som møter oss. For det er noen omstendigheter som vi møter som ikke er vår skyld, og som vi lurer på hvorfor kommer. Men det vi skal vite er at El Shaddai har kledd oss opp. Og du skjønner at det mer du og jeg bruker tid som du og jeg bruker sammen med Herren, til mer og mer ser vi det her. Så jeg er mer enn godt kledd nok til å ta fyrsten over Hadeland. Ja, i Kristus Jesus, det, han er allerede ferdig, egentlig. For det er Jesus har tatt den. Yes. Nei, men ja, dere skjønner poenget her. Vet du det vi skal gjøre nå? Hvis lovsangen kommer opp, så skal vi la Herren få lov til å røre ved deg og meg. Han skal få lov til å gjøre langt utover det som du og jeg ber eller forstår. Han skal få lov til å virke gjennom deg og meg. Inn i ditt og mitt liv. Skjønner, Guds ånd svever over deg akkurat nå. Han svever over deg akkurat nå. Det er sånn at han er allesteds nærværende. Han er allesteds nærværende, og det betyr at han er her nå. Himmelens og jordens skaper er her og nå. Han er like mektig og like kraftfull som han alltid har vært. Så ditt problem, vet du, i møte med en Gud, ja, det er en som hadde en preken en gang. Big God, small problems. Det er utenlandsk og betyr ja, det er jo det. Det betyr ja, engelsk da. Det er stor Gud, små problemer. Men vi har lett for å tenke store problemer og liten Gud. Men du skjønner, det er ikke sant. For vi har en stor Gud. Og i møte med han, så blir det som du og jeg har slitt med så lenge, det blir så lite. Så skal vi la denne kvelden, la han få lov til å vise sin storhet imot akkurat deg. Så vi synger litt lovsang, og så reiser vi oss opp alle sammen. Og så kommer du fram som kjenner at du vil møte denne store Guden. Amen.